forferdelig vær at vi har holdt oss inne I teltet. Egentlig så skulle vi opp der på fjelltoppen her, men der både tåke og regn og vind. Og vi får sette oss inn I teltet og holde varmen med en lampe. Det ble så mye regn og vann her inne at vi ble nødt til å bryte av turen. Vi prøvde å legge brake inn I teltet, men det ble oversvømmelse likevel, så nå det hjem. Ha det!